God morgen, kjære godtfolk. God morgen. Så bra. Velkommen til dag to av brukerkonferansen til Corporator. Nummer én, tusen takk for i går for dere som var her i går og deltok på båtturen i går kveld i nydelige omgivelser på Oslofjorden. I et litt varierende vær, men vi hadde jo heldigvis tak over hodet og god mat og god drikke, så det var jo bra. Nummer to, det er en del nye ansikter her i dag. Velkommen til dere. Mitt navn er Jan Erling Danielsen. Så skal vi prøve å få til dette sammen, og at dere får en hyggelig dag, også dere som kom i dag. Dagen i dag er litt annerledes enn i går. Vi kjører nå en felles keynote, sort of. Og så deler vi salen i to. Det vil si at vi har en annen sal på baksiden her, som da er benevnt sal 1. Så dette er sal nummer 2. For å si det sånn, så er det teknologisporet går i sal 1, og kundepresentasjonene går i sal 2, altså her. Men det skjer da først etter første foredrag at vi splitter oss. Så er det en ting til. På slutten av dagen i dag så skal vi ha en paneldebatt hvor vår egen gründer Tor Inge Vassås, Googles representant Zachary Ross og OKR, Objectives and Key Results spesialisten David Paul Niven skal delta. Så hvis dere har spørsmål, så forbered de eller skriv det ned på en lapp og gi det til meg. Så kan vi ta det under paneldebatten. Så at vi får litt fargerik debatt og gjerne still spørsmål som er litt på kanten. Gleder meg til det. Dagen i dag vil jo fokusere litt mer om Corporator-plattformen, mye om kundeeksemplene og ikke minst mye om hva som kommer fremover. Nå titter vi litt inn i fremtiden. Og vi har jo en øverste leder som er veldig opptatt av det nye, av hva som kommer og hvor det kommer. Tor Inge bruker 2/3 av året andre steder enn i Norge for å få de inntrykkene som gjør at Corporator som plattform kan være robust og ikke minst forberedt på det som kommer fremover. De inntrykkene de vil han svært gjerne dele litt med dere her i dag. Så første foredrag i dag, gi en varm velkomst til Tor Inge Vassås. Takk skal du ha, Jan Erling. Jeg er ikke en mann som bare lever i fremtiden, bare så jeg ikke tror det er at jeg ikke bryr meg om nåtiden. Da. Jeg bryr meg om nåtiden, jeg bryr meg om fortiden, men jeg ser også mye av det som skjer inn i fremtiden. Det kommer til å være fokus på innenfor teknologi, da. Hva skjer innenfor teknologi, spesielt knyttet til det som går på virksomhetsstyring. Og jeg tenkte bare jeg skulle begynner gjerne med en foil som går på Corporator, hvem er vi, hva har skjedd det siste året, før vi går inn og ser på fremtidens virksomhetsstyringssystemer, på en måte hva vi kan forvente oss i fremtiden. I løpet av siste året så har vi åpnet 8 nye kontorer. Vi har kommet inn i det som heter Gartners magiske kvadrant for virksomhetsstyringsplattformer, eller for det som heter CPM, da. Strategic CPM. Vi har, dere har sikkert hørt at vi begynner å snakke om, vi har snakket om EPM Suite og så videre tidligere. Nå har vi begynt å på en måte bruke et helt nytt navn som heter Business Management Platform, altså en virksomhetsstyringsplattform. Jeg synes vi nordmenn er veldig heldige at vi har dette navnet virksomhetsstyring og helhetlig virksomhetsstyring og sånn. For ute i den store verden innenfor engelsk så er på en måte dette et besuddlet begrep.
For det veldig mye finansstyring på en måte som knyttet til CPM og EPM. Da. Corporate Performance Management, Enterprise Performance Management. Men jeg føler her i Norge så har vi klart på en måte å holde på en måte bredden. Og for dere som hørte om historien om elefanten i går, så føler jeg på en måte at elefanten det liksom helheten. Da. Vi har signert opp en del nye store internasjonale kunder. Akkurat når vi står og snakker nå, gjerne ikke nå, men for det er tidsforskjell, men vi implementerer nå på Johnson & Johnson i Amerika, så det er liksom et av de største selskapene. Vi har også fått gå fra en av de verdens største banker, så du kan si corporate er i ferd med å vinne stor, hva skal du si, internasjonal anerkjennelse på store kunder. Jeg vet ikke om dere har fått med, men corporate er ikke et BI-verktøy, sant? Vi kan analysere, vi kan måle, men vi er ikke på en måte et visuelt, liksom, lekkert analyseverktøy. Og for å få den komponenten inn der, så har vi inngått en samarbeidsavtale med Click Technologies, som har et bra produkt på det. Så det selger vi nå som Corporate Visual Analytics. Det er et tredjepartsprodukt som vi har bygd inn i vår plattform. Ellers så har vi lansert Sky-tjeneste, så nå leveres corporate på Sky. Vi har vel en av våre første kunder her i Norge som skal kjøre i gang på det. Og i dag er det jo også en merkedag. For det at etter meg så det blir litt sånn bukken og bruse, så skal det se etter som gjør seg fet på en måte. Da kommer en etter meg nå, så kommer jeg til å vise dere corporate versjon 5.0. Det er noe som vi har jobbet med lenge, og det er liksom, jeg ønsker å sette litt forventningene på at det er en prototype. Jeg har bare sagt objectives and key results. Det er vis oss det vi holder på å jobbe med. Få det klart til brukerkonferansen, og de har på en måte jobbet dag og natt for å få første versjon klar. Det er ikke salgbar i det hele tatt. Jeg skal ikke si en gang hvor tiden kommer, men jeg vil bare si at vi har noe nytt å vise. Jeg er sånn så hele veien går og plukker på små ting, og hvorfor ikke ikonet der, og så videre. Så liksom, ja, det stylingen, det skal vi ta etterpå. Hvis vi ser litt i større perspektiv på en måte, hva som har skjedd fra 2000 da. 2000 var liksom tiden da det var paradigmet var. Vet du hva, hvis vi bare klarer å samle alle dataene i en database og bygge et datavarehus, så er vi happy. Da skal vi klare å levere til dere. IT sa liksom, dette skal vi levere. Ikke være redd for retning. Det var liksom den tiden der IT var i kontroll. Styrte utviklingen og liksom, ja, det var liksom tiden for de store datavarehusene. Og det var en tid der det var liksom fokus på rapportering. Årene gikk, nå skal jeg gå over her da, og på en måte, kanskje fikk aldri forretning levert, sant? Kanskje ble det bare så kjempedyrt, og på en måte, broken promises, så de sier, altså det var så mye brutte løfter, forretning fikk aldri levert, så det skjedde litt sånn anarki på en måte, det ble sånn forretning, så nå er vi så drittleie av IT, så har bare lovt oss ting og verdi ut av datavarehuset, så nå tar vi på en måte kraften i våre hender, nå tar vi på en måte poweren tilbake. Og 2011, 12, 13, så kom det de vil kalle for kontroll over roret, at IT-budsjettene, og det ser vi mer og mer, IT-budsjettene flyttes ut fra IT og over til forretning. Det er liksom en internasjonal trend. Kontrollere sa, gi meg et verktøy, eller jeg kjøper et verktøy, og så har jeg mine finansdata, så analyserer jeg de. Dette er det de kaller for tiden for moderne BI-verktøyer. Sant? Og det er gode verktøyer, men de er veldig punktspesifikke. Altså, finans er finans, operasjon er operasjon. Og, det er på en måte, og her går en fra datavarehus, og så er det på en måte datapytter. Da. Jeg vet ikke hvordan jeg skal oversette det, men datalakes. Da. Så det er ikke så viktig allikevel nå å liksom ha alt inne i et datavarehus. Datene kan ligge hvor som helst, koble deg opp, og det er liksom på en måte et nytt paradigme. Jeg mener corporate, og det er det som vi ønsker. Det er å si business in control. Dere har sikkert sett det på
de første forretningskortene våre fra tilbake til 2000, så var det vår slogan. Business in control, altså forretning skal være ved roret. Og det er faktisk det som er grunnlaget for etableringen av Corporator. Jeg jobber i et stort, internasjonalt norsk oljeselskap. Dere kan sikkert gjette hvem det var. Men jeg mislykkes, sant? Jeg var fanget i dette paradigmet her. Jeg brukte millioner på verktøyer som ikke funket. Og basert på den erfaringen så sa jeg at jeg skal lage verdens beste programvare der jeg skal sette forretning med roret. Og det står vi på enda. Og blir det for mye teknikk i våre verktøyer, så må dere gi beskjed, for da er vi ute og kjøre i forhold til value proposition som vi på en måte ønsker å bygge inn i vårt verktøy. Jeg skal gå igjennom, for det at når vi snakker om fremtid og trender og så videre, så hadde jeg en prat med en som heter Frank Boydenbeck i Gartner. Og han så hva vi tenkte og så på verktøyet, så sa han, dere ligger tre step foran alle andre. Og jeg tror det er disse prinsippene her, som på en måte er viktig. Trend 1, så jeg vil si, det er at en har gått fra verktøyer der en kode, til mer sånn drag and drop, der egentlig koden genererer seg selv, men du må allikevel inn og skru og kode, til ikke-koding, som er på en måte konfigurering. Og det er å kunne lage løsninger som på en måte skal være nesten kodefri, sant? Eller helt kodefri, det er på en måte trenden. Det skal på en måte, det skal bare virke, sant? Så det er en av de trendene jeg ser. Denne tror jeg kommer til å være verre å få inn på en måte. For dette som går på en virksomhetsstyringsplattform. Og når jeg snakker med Gartner, så sier jeg til Gartner, Gartner, hvorfor har dere ikke på en måte et område som heter virksomhetsstyring? Hvorfor skal dere ha 84 magiske kvadranter? En for finans, en for risiko, en for ditt, en for datt, en for rapportering, en for BE. Hvorfor skal dere på en måte segmentere sånn? Så sier de kundene kjøper på denne måten. Så når jeg selger en løsning og på en måte signerer opp kunder, så kjøper kundene punktløsninger, og de kjøper ikke en helhet. Og da kan en jo tenke seg, akkurat som det var ERP, altså framvekst av ERP, det var lønnssystemer, det var lagersystemer, det var økonomisystemer, det var liksom alt det der, og til slutt så samlet de alt, og så kalte de det for ERP, Enterprise Resource Planning. Jeg tror Corporator er faktisk det som leder an denne, hva skal jeg si, tankegangen, som møter mye motstand, litt sånn kommersielt der ute, for det at virksomhetene tenker ikke helhetlig virksomhetsstyring og på en måte et virksomhetsstyringsplattform. Sånn som vi presenterer oss ute, og som har hatt for så vidt god suksess med, det er at vi sier at om du jobber med strategi, porteføljestyring, risiko, compliance, finans, kvalitet, HR, salg, operasjoner, så kan du bruke Corporator til hele fjølet. Og det som jeg sa i går, det er jo at strategi er jo lime, som på en måte binder alle disse sammen. Og det er det vi ser mer og mer nå at virksomheter gjør. De bruker strategi som lime, som binder sammen porteføljestyringen, risikostyringen, etterlevelse, pengestyringen, kvalitet, kontinuerlig forbedring. I dag så selger vi kanskje ute da, mer ikke-strategiverktøyer enn vi selger strategiverktøyer. Siste vi har signert nå, det er et stort amerikansk selskap som heter Stericycle. Der er det Performance Improvement Managers, altså kontinuerlige forbedringsfolk, som sitter og jobber med dette. Airbus kjører også hele kontinuerlige forbedringsprosessen gjennom Corporator inn forbi kvalitet og kvalitetsstyring. Veldig mye nede i Midtøsten nå, så jobber vi også med den biten som går på å bygge inn både risikostyring, personlige målekort og excellence- og kvalitetsmodeller inn i en helhetlig. Corporator kommer til å bli mer og mer byggeklosser. Og jeg pleier å bruke liksom begrepet at Corporator er en Lego-butikk. Jeg likte veldig godt Lego når jeg var liten. Jeg hadde fantastisk elektrisk Lego-tog. Så for de som hørte på Gale i går, så, at egentlig så finner vi ikke opp ting. Vi tar egentlig bare og koble sammen det som allerede finnes da. Så jeg på en måte hadde Lego i hovedet, og på en måte, det er litt sånn som jeg ser det nå, at
Vi kommer til å fokusere på å legge inn nye objekter, ny funksjonalitet, bygge ut plattformen med et sånt tankesett som er her. Og egentlig ser vi at det, i alle disse løsningene så måler du, du samler, du vurderer, du godkjenner, du analyserer, publiserer, kommuniserer, automatiserer, samarbeider og for så vidt gjør beregninger da. Så det, innenfor disse 10 punktene, eller hovedprosessene, så finnes det nye på en måte, objekter. Så dette er liksom vårt designbord når vi tenker virksomhetsstyringsverktøy. For å bygge noe i Lego, så må du på en måte ha de minste brikkene. Og med de minste brikkene så kan du bygge hus, båt, en talerstol, altså du kan bygge alt. Og det er liksom det som driver oss, lag, så gode og generelle Lego-klosser som kan brukes til å bygge og konfigurere løsninger. Da. Jeg tenkte jeg skulle vise denne, for dette er liksom noe som... Hvis dere går på hjemmesiden vår, da, jeg vet ikke om dere har sett det, men vi har fått ny hjemmeside i februar-mars. Og da har vi 2 kjekke videoer. Hva er plattformen og hvordan virker plattformen? Jeg tenkte å vise den videoen som er her da. For å vise de 3 hovedkomponentene i plattformen. All business problems today use tools and technology in order to achieve desired business outcome. Today's solutions are narrow and focus only on one part of the process chain, often failing to deliver any business outcomes. A business intelligence tool focuses on analyzing data, but that alone does not give you business outcomes. A planning tool focuses on planning, but that alone does not give you business outcomes. Research shows that you need 3 business components to achieve business outcome. You need to analyze, plan, and execute. We bring to you the world's first business management platform, which combines these 3 processes and ensures business outcome. An analytics platform, a planning platform, an execution platform. Contact us today to see the Corporator Business Management Platform in action. Corporator, when business outcomes matter. Det var gjerne litt salgspitch på den, da. Jeg håper dere... Men du må på en måte, som nordmann, så er du nødt til å gå opp og være litt tøff liksom, når du kommer til Amerika og sånn, og skal liksom, ha troen på deg selv. Det nytter ikke å komme som Ola Dunk med lue i hånden, og da må du på en måte... Overdrive inn forbi sannhetens grenser. Altså, du har lov liksom, til å strekke det litt. Da, sant? Så det er bare sånn det er det. Fremtiden tror jeg er en virksomhetsstyringsplattform. Og jeg tror det at den dagen det går opp for de store, eller Gartner på en måte vil være med og på en måte lager til en ny kvadrant som på en måte heter helhetlig virksomhetsstyring, som egentlig er en kannibalisering av på en måte de, skal ikke si 84, men kanskje 10 kvadranter da. Så har jeg tro på at dette kommer for fullt. Nå er vi på en måte liksom first mover, som de kaller det for å på en måte vise dette. Og som jeg sa i går, jeg tror strategi er på en måte noe av det kuleste vi kan jobbe med. Hvis strategifolk hadde steppet opp og tatt den rollen som er gitt dem på en måte, sant? Og både utforme, planlegge og eksekvere strategi, og på en måte klart å strekke hendene til disse funksjonsdomenene og sagt, la meg jobbe sammen, så tror jeg at det hadde kommet et press fra virksomhetsstyringskontorene rundt forbi, at de har faktisk tatt sin rolle og rekt ut hendene og på en måte begynt faktisk å jobbe sammen. Det er ikke bare et isolert kontor, men det er faktisk selve navet i virksomheten. Så jeg har tro på det. Vi kjemper for det, og på en måte egentlig prøver å snu opinionen på en måte til at dette er fremtiden. Derfor ser dere så mye på LinkedIn også. Hvert et LinkedIn-innlegg fra meg nå. Det handler om liksom en koselig historie, og så kommer liksom dette budskapet her da. Det som jeg også ser, som jeg føler er mye av problemet med virksomhetsstyring i dag, som jeg føler Corporate har en god løsning på, det er dette som går på avvik, og avvik i strukturer da. Når jeg jobbet i Statoil, så trodde jeg at alt var bare å summere og aggregere, og alt var bare perfekte strukturer. Men det jeg merker, det er at
virkeligheten var ikke firkantet. Sant? Virkeligheten var ikke bare å på en måte si nå skal du inn i tabeller og rader og kolonner, og så skal man bare trykke deg inn. Sant? Altså, det var ikke sånn virkeligheten var, for den var så fintunet, den var så på en måte unik, og hver en butikk er unik. Alle sier det at dere er ikke så spesielle. Vet du hva? Om dere er 1% spesielle, så kommer dere til å lage et, som jeg sier i Stavanger, et hekken når du skal implementere verktøyer. Og hvis ikke du har løsninger for dette som går på den 1%, 5%, 10% avviket, så sitter dere og gjør koding og workarounds, eller så sier dere til forretning, dere må bare leve med disse kompromissene. Måten vi har modellert dette er på via property-systemet, default-systemet, template-systemet og live-modellen, altså de fire modellene, dette håndterer avvikene. Nå kommer jeg på noe som kanskje ikke har sett. Dette var gammelt nytt for mange av dere. Men det vi har lagt til nå i versjon 4.3, det er jo at du kan si jeg har et business review-konsept, eller jeg har et målstyring, eller whatever. Jeg eksporterer konseptet, og så kan jeg dele det. Sant? Vi har lagt en statlig styringsmodell, vi har lagt et rapporteringsopplegg innenfor finans, whatever. Vi har lagt en risikostyringsmodell, og så videre. Disse konseptene kan nå i corporate eksportkonsept og importkonsept. Så kan du dele disse konseptene. Og jeg tror dette med å dele modeller, det er liksom bare første steget på en revolusjon som kommer til å skje. Nå har jeg bare brukt eksempel PwC siden de hovedsponsor her. Men det jeg tror, og det vi jobber med nå, faktisk de fremste, om ikke det fremste konsulentselskapet, strategikonsulentselskapet i verden, det er faktisk å si, her har dere Corporate Business Management Platform. Oppå den så bygger du dine modeller. Du bygger dine metoder, du bygger dine prosesser, og du bygger beste praksis. Så egentlig blir dette konsulentenes verktøy fremover. Der de sier det at i stedet for at vi skal komme og gjøre konsulentarbeid hos dere, og hver gang vi går hjem, så skal vi sitte med PowerPoint og Excel og Word og på en måte sende dere disse på en måte metodene og dokumentene som vi har gjort de siste 30 årene, så tror jeg det finnes, altså vet jeg det finnes verktøyer som corporate, som vi faktisk kan bruke som en del av konsulentvirksomheten for å så levere faktisk modeller, metoder, prosesser og beste praksis, og rett og slett kunne bringe raskere og mer verdi til en lavere kost. Og det får de store konsulentselskapene mer og mer øynene opp for, og det ser vi bare nå. Nå forbereder vi oss på det, og har for så vidt vært og trent opp noen av de fremste på det, og det kommer. Dette ble jo en ny disrupsjon i sånn som konsulentselskapene bør tenke, og flere av de tenker nå da. Og det som er bra da, bare ta en strategiprosess da. Det som skjer i dag, det er jo at noen kommer inn og utvikler en strategi, og så er det et veldig gap før du på en måte begynner å oversette og konkretisere, og sette på handlingsplaner og hvem er ansvarlig for hva, og så videre. Og så har du eksekvering av strategi, som er selve utøvelsen, og så har vi evaluering. Dette er jo egentlig en kontinuerlig prosess. I stedet for å si nå skal vi utvikle en strategi, så dette er et kontinuerlig prosess. Og disse gapene som du finner her, for det at dere har hatt inne konsulentselskap, og så skal dere ut og forny, og så skal dere ut og ha verktøy, og så skal dere ut og på en måte evaluere. Altså det er bedre å bare ha ett verktøy som støtter opp under dette, så på en måte de fleste av dere har gjort det, som faktisk kan understøtte denne prosessen. Jeg tror at virksomhetene kan gå inn og tilby sine modeller og sine kunnskaper ut mot kunder på en markedsplass. Dette er kun et eksempel. Og så gjør vi noe spennende. Det er å bygge inn. Jeg vet ikke om dere vet bakgrunnen for ordet corporator. Hvordan det kom på en måte. Er det noen som vet det? Hvorfor heter vi med selskapet vårt corporator? Anyone? Nei. I 2000 så vi skulle egentlig hette korporator, akkurat som Google, de liksom misspillet dette her da. For oss var det ikke misspill, det var faktisk at domenenavnet var opptatt. Så det, liksom, det ble korporater med ER på slutten da. Men vi satt der og drådlet, så var det liksom det med corporations, det var liksom korpo,
Og så har vi rater, som er på en måte rangering, benchmarking. For det jeg ønsket den gangen, det var bygd de eksterne styringssignalene inn i styringsløsningen. Så det ikke blir dette med target-setting, og hvordan skal vi sette target, og så blir det bare en sånn forhandlingsspill på en måte. Så jeg ønsker at eksterne styringssignaler skal komme inn, og faktisk være det som er med og på en måte sier hvor bra jeg gjør det. Sant? Nå vet jeg det ikke alle som kan ta dette innover seg, som er direktorater og så videre, men for mye av privat næringsliv så er det faktisk mulig. Så det vi har sett her da, det er dette er innenfor raffinerier. Vi jobber med verdens største raffineri, som heter PetroRabigh. Og det de sier, det er vi ønsker å få disse eksterne styringssignalene inn i løsningen. Og det er også selskaper som gjør benchmarking. Så her har du på en måte performance management, som er selve virksomhetsstyringen. Og så ser du her, de har bygd inn beste praksis. Og så har de bygd inn benchmarking. Jeg skal bare vise hvordan det kan se ut. Dette er det ikke her og nå. Teknologien er der, muligheten er der. Og jeg synes det ser veldig bra ut. Jeg skal fokusere litt på dette med... Basert på benchmarking, så kan du si her er det plass å spare, her kan du forbedre oppetiden på anlegget ditt, på forskjellige prosesser og så videre. Og basert på hvor du presterer godt og dårlig, og spesielt der du på en måte underperformer, så kan du gå inn og, så kan et konsulentselskap gå inn og si på disse prosessene så har vi lagt inn beste praksis, og her ser du på en måte de forskjellige aktivitetene og prosjektene og programmene. Sjekk ut om dere har disse tingene på en måte på stell. For hvis dere har det på stell, så er det bra. Hvis ikke, så er det gevinster her. Så egentlig så er det et forslag til gevinster som du kan ta ut i prosesser som på en måte er systematisert og levert inn i corporate-plattformen. Dette er import best practice. Og da abonnerer du på disse tingene. Og her ser du da et av de da, benefit variablene og så videre, og beskrivelser av hvordan dette her kan være da. Så det tror jeg kommer til å skje, at det kommer til å være mye mer på en måte smartness, og det kommer gjerne til å være mer sånn, vi er eksperter på raffineri, vi er eksperter på iskremfabrikker, vi er eksperter på altså, den biten der. Og dette her med benchmarking, her ser du da, her er det jo, dette har vi bare kalt for oil da. Og her ser du da din relative posisjon versus de andre som du sammenligner deg med, og kan på en måte ta aksjon på det. Vi snakket litt om psykologi i går, og dette med, jeg synes det var veldig interessant det så Diplomi snakket om, dette med dytt. Og dette er et dytt faktisk. Når jeg satt i Statoil så viste jeg akkurat dette her, liksom, hvor Statoil lå på en spesiell plattform i forhold til alle andre. Og det var et dytte som skulle få plattformsjefen til å si, dette kan jeg ikke være, liksom, kjenner meg med, vi må gjøre noe. Så det bare satt i gang en prosess. 60 millioner ble tatt på ett år, på grunn av at det var liksom en sånn visuelt dytt på en måte. Så benchmarking har stor virkning. Hvor mye har jeg igjen? Så jeg posisjonerer ut tid, korrekt. Kvarter igjen, bra. Vi vet også at det er et stort gap mellom teknologi og løsning. Vi har sett det, vi har vært inne i Airbus, de har prøvd, hatt teknologi, har ikke klart å dra et løsning. Vi har hatt European Space Agency bruker corporate, de har kjørt inn teknologi, kjøpt teknologi og skal dra det til løsning, kjempedyrt. Vi har hatt Dimension Data, akkurat det samme, så kan jeg si mange har vært der og prøvd å feile, fordi at det er et stort gap mellom en kul teknologi og en forretningsløsning. Så det vi gjør, vi bygger videre på disse byggeklossene, som går på evaluering, som går på handlingsplaner, milepæler, godkjenningsprosesser, og så videre, og så videre. Jeg tenkte jeg skulle vise noe som jeg hadde på Gartner-konferansen, jeg hadde et foredrag der i mai. Og det er liksom, hvordan kan vi BI da? Sant? Snakker du bare ned hele BI og Business Intelligence? Nei, Business Intelligence har sin plass i en sånn virksomhetsstyringsplattformarkitektur. La meg bare gå inn her da og si, ok, her er vi inne på type mål, og er jeg inne som en leder,
Og så går jeg inn og så setter jeg i gang et prosjekt. Fordi jeg ser på en måte at her i dette tilfellet, Storbritannia, de lever ikke opp på en måte. Der er problemer med performansen der, med prestasjonene der. Så her setter jeg inn og så sier jeg setter en oppgave nå. Og den tilgjengelige business analysten, det er Tor Inge Vasshus her da. Så her kan jeg faktisk bruke Copyter for å initiere en analytic discovery process. Altså rett og slett å sparke i gang en analyse. Analysten, de som sitter på en måte, de få, det er jo ikke tusenvis som sitter og er på en måte data scientist og data analyst og alt dette her. Det er jo de færreste som på en måte har, eller må si, skills til å gjøre analytiske deduksjoner utifra data og få valide slutninger utifra det. Så her er det en ekspert som er inne, i dette tilfellet meg. Her er jeg inne og har på en måte analyst dashboardet. Her ser du hypotesene og på en måte som er satt frem at her må jeg gå inn, og det er jeg som har fått denne oppgaven, og jeg kan gå inn og på en måte gjøre selve analysen. Så nå er på en måte prosessen i gang. Sant? Jeg har fått denne, og jeg begynner egentlig på en sånn høy analyse. Dette kjenner dere med, holdt på å si, jeg kan gå inn på en kopi eller whatever. Og så ser du her oppe, her har jeg Analytic Workbench. Og her har du de moderne BI-verktøyenes rolle og plassering. Så nå skal jeg inn her på Workbenchen, starte en analyseprosess. Her er det ClickView, eller Click Analytic Platform, som jeg sier, er inne. Og her er på en måte den visuelle analysen. Og det er her vi har et produkt nå som heter Corporate Visual Analytics, som er Click som verktøy. Og her kan du gjøre self-service business intelligence analyse. Men det fine her, og dette ordet bruker jeg sikkert 10 000 ganger, så jeg bruker det 500 ganger i året. Det som er viktig med business intelligence er at du kontekstualiserer analysen inn i en forretningssammenheng. For veldig ofte så blir disse dashboardene de blir bare hengende liksom i løse lufta. Men det som jeg sier, det er kontekstualisere analysen inn i den forretningskonteksten han skal. Gjør analysen. Det kan være sjefen som setter i gang dette. Det kan være du bare gjør en sånn undersøkelse selv, at du bare leker litt med data. Men det du kan gjøre her, det er å sette i gang en analyse. Og basert på analysen, så skriver du dine oppsummeringer og findings. Og så setter du i gang et prosess. Analytiker legger inn forslag til prosess. Der er noe som har skjedd her med at de har alt for lave priser, som gjør at de gjør det dårlig. Og så blir det godkjent, og så kommer det penger, og så videre. Så dette er jo en fin måte å på en måte sette forretningsanalyse, business intelligence, inn i en kontekst. Og dette mangler BI-verktøyene i dag. Så det er liksom planlegg og eksekver biten som jeg viste nå, inn i en forretningskontekst. Fremtid. Hva skjer i fremtiden? Dette var nåtiden på en måte som jeg prøvde litt sånn halvkamuflert å selge Corporator og vise på en måte hvordan vi posisjonerer Corporator. Nå skal jeg snakke litt om fremtid og liksom, og hva som er, men hvordan vi tenker fremtid og hva vi tror virksomhetsstyringsteknologi kommer til å ombefatte. Vi har jo sagt det, analyser, planlegg, eksekver. Corporator kjøper opp i disse dager et selskap som har jobbet med prosess og prosessautomatisering. Et selskap med 10 ansatte. Forhåpentligvis signerer vi det på fredag. Så det er liksom, vi kommer til å styrke oss i dette som går her på eksekvering. Og få til en prosessautomatisering i mye høyere grad enn det som, workflowen gjør i dag da. Vi ønsker å ta hele denne sløyfen. Dette er bare litt bilder. Dette er verktøyet som ikke leveres i morgen, men som vi gjør pilotprosjekter på nå. Det går på å tegne prosessene i det vi kaller for swim lanes. Så det er det ene. Dokumentere disse prosessene. Kjøre prosessene. Sant? Så du kan, det du har tegnet her, det kan du også kjøre.
å rapportere og se hvor er du henne i prosessstegene. Og så kan du også måle og sense og så videre. Så det er tegne, dokumentere, kjøre, måle. Det er på en måte å få til en sømløs integrasjon med Copilot. Det er den veien vi går med prosessautomatisering. Ja. Og så, jeg var i San Francisco her, og jeg hadde et seminar da. Og så var det en dame som sa, med alle harte jobbene våre, liksom. Det var liksom litt sånn beiske her da. Det var bare, det var så fælt å jobbe, liksom. Og kanskje for en del av den yngre generasjonen som er vant med sinnssyke stimuli på en måte, og games, og liksom alt, hele livet skal bare være et game på en måte, så ser vi det at dette som går på prinsippene rundt spill og disse tingene bygges inn i forretningsapplikasjoner. Faktisk så ja, det fører til motivasjon, inspirasjon, kreativitet og så videre. Og faktisk i versjon 5, som jeg har, som jeg kan vise litt av, der er det et par små nuggets av gamification, bare sånn at dere... Men dere finner ikke Angry Birds der inne, bare for å si det. Bare ikke tro at det liksom plutselig blir korporat et spill. Men det er prinsipper. Dette er en god venn av meg, Yukai, som har skrevet en bok. Han begynte faktisk i 2003. Han er fra San Francisco. Han skrev en bok som heter Octolysis, som er på en måte 8 områder som på en måte du kan fokusere på for å få folk avhengig. Sant? Det er liksom han tatt det fra spilleverden, og så har han anvendt det inn i forretningsverdenen. Han har jobbet for Facebook, han har jobbet for forskjellige andre. Han har til og med jobbet for Universitetet i Agder og gamifier studiene på Universitetet i Agder. Jeg vet ikke hvor mye han har gjort, men Universitetet i Agder er en av hans kunder. Og det han sier da, det er at spilleren her, eller forretningsbrukeren her, gjennom feedback-mekanismer trigger desired actions, som igjen gjør en impact på business metrics. Og jeg vet ikke hvordan dere tolker det signalet der, men jeg får sinnssykt lyst til å trykke på skjermen når jeg ser på en måte dette her. Det er liksom sånn, det er sånn addiction på en måte. Når du ser unread emails, eller liksom der er noe, så er det på en måte et av de psykologiske tingene som bare slår inn i hovedet. Trykk på det. Få det vekk. Sant? Altså, så det er en liten sånn push. Gamification, altså det er liksom, det er noe av dette her da. Det kan være type likes. Det er jo bare å si, jeg liker det prosjektet du jobber på, sant? Så jeg hadde gått inn og trykt likes på en del prosjekter som jeg har, så hadde folk sagt, wow, sjefen bryr seg om dette, wow, dette liksom, at det gir en liten sånn boost liksom. Og det bygger disse psykologiske prinsippene inn i si, fremtidens styringssystemer, tror jeg er kjempeviktig. Jeg tror det er kjempeviktig. Jeg tror faktisk folk kommer til å kreve det nesten. Ellers gidder de ikke jobbe. Så det er en ting. Neste fremtidstrend, det er det som går på social media. Altså, masse flyttes over. Alt blir digitalisert. Det blir på en måte opinioner som dannes og så videre. Og det blir helt nye datakilder inn i virksomhetsstyringen. Sant? Omdømme. Salg på nett og så videre. Alt dette kommer til å være kjempeviktig. Og her ser du hvordan, hva skal du si, social media metrics endrer seg fra 2010 til 2014. Og du ser egentlig at hit og page views og followers og friend og repeated visits og conversion rates og buzz indicators, hvor mange som nevner deg. Salg er ikke så viktig på en måte. Altså, det er viktig, men det er liksom alle driverne for bak salget som på en måte det fokuseres mer og mer på, og disse finner en digitalt. Og jeg tror og jeg ønsker å dra Copilot inn i den retningen at vi kobler oss opp og har muligheter til å kunne levere en god virksomhetsstyring inn i den digitale verden og den digitaliseringen som skjer. Fremtid 4 da. Det er jo at, er det mange som er drittleie og skriver rapporter her? Er det det? Opp meg hånd. Ja, veldig bra. Det var i hvert fall noen som følger med. Vet du hva? Nå gamifier dere presentasjonen min med at dere viste lite signal her. Veldig bra.
Men det som jeg har sett da, det er at basert på resultater, sant? Kvantitative resultater, så skrives rapporter nesten like godt som et menneske. Sant? Det er snakk om kunstig intelligens, det er snakk om natural language generation, altså naturlige språkgenereringer. Og denne rapporten her, dere kan gå inn og jeg kan gi dere også websiden som har den her, da kan dere gå inn og endre på parametre og så videre, så kjøres dette ut, og på en måte det blir rapporter som er lesbare. Vi kjenner til dette. Det er ikke det første vi vil gå inn på, men vi vet det kommer. og i hvor stor grad og hvor gjennomslag det får, det vet jeg ikke. Nå kommer et lurespørsmål. Hva ligger i handlekorgen? Dette er meg i Silicon Valley da. Hva ligger i handlekorgen min? Er det noen som ser det? Hva tror dere? Kom an, ta en for av her nå. Hjelp meg. En robot? Nesten. Det er nesten en robot. Det er det de kaller for digitale assistenter, sant? Jeg vet ikke om dere har sett det, men Amazon var tidlig ute. Og de på en måte begynner å snakke til disse nå, sant? Jeg har selv en digital, dette er Google Home da, som er en sånn digital, det er 10 stykk da, så jeg kjøpte bare, når jeg var der, så kjøpte jeg nok på en måte. Og så ga jeg det til utviklerne mine, sant? Og så sa jeg, dette er fremtiden. Så de holder på å leke seg noe med det. Jeg også lekte meg med det. Jeg bodde på Airbnb, for vi prøver å liksom, vi kjører ikke de fineste hotellene vi er ute med, vi liksom sparer også penger. Så jeg lette meg inn på Airbnb, og så hadde jeg jo med meg en sånn opp på soverommet da. Altså midt på natten der, så tenkte jeg, nå skal jeg virkelig på en måte sjekke ut om dette funker da. Så jeg koblet opp på Wi-Fi, og så er jeg en gammel Kiss-fan, så jeg tenkte at nå skal jeg høre på en måte om man kan spille Kiss for meg. Så jeg sa, hey Google, play I Was Made For Loving You Baby with Kiss. Og så sto jo volymet på fullt, og så bare gasste det på med Kiss, og I Was Made For Loving You vekte opp hele huset den kvelden, eller natten da. Så litt sånn, ja. Litt sånne ting er det, men jeg tror på en måte stemmestyrt greier, det kommer. Og jeg skal gi dere et lite på en måte innblikk i hvordan det kan være. 2 minutter, ja, jeg er akkurat ferdig om 2 minutter. Ta denne da. Dette finnes i dag. Og det er noe av det siste av det nye. Vi ønsker å ta det mye lenger enn det da. Men her kan du bare si, hvor mange transaksjoner er det? Dette er brukt i bank i USA da. Hvor mange transaksjoner er det? 5302. Hvor mange av de transaksjonene er større enn $500? Og så bare genererer han det for deg, sant? Og viser det for deg. Så du egentlig snakker, så sier du, vis dette gruppert per kategori, og så viser han det. Så du kan faktisk ha en dialog med løsningen. Og fremtiden, som jeg på en måte jobber for, og som ikke trenger å være så langt frem, det er dette. Hei, corporator. Hva er strategien min? Hei, corporator, vis meg nå mine oppgaver som jeg skal fokusere på i dag. Hei, corporator, kan du vise meg de kopiene som jeg sliter med? Sant? Kan du ringe den personen som er ansvarlig? For nå kommer Google Home med egen API, og der du kan ringe med disse greiene her. Og så kan du kjøre ledermøte, sant? Og si, hei, Google, vis meg mitt strategikart. Vis det på TV-en i lederrommet. Jeg tror dette kommer, og corporate skal være lengst fremme når det gjelder å utvikle dette. Dette kommer til å bli steintøft. Og jeg bare ser det når jeg tester det ut litt sånn i Silicon Valley. Jeg tror at det kommer liksom til å sette Norge enda mer på kartet. Jeg tror på dette. Jeg tror mer og mer går over stemmestyring. Og jeg tror at med det forretningslaget som vi har, med Configuration Studio, så er vi faktisk veldig bra skrudd til å kunne gjøre dette. Fordi vi har objektene, vi har på en måte skilt dataene, på en måte og nodestrukturen fra det forretningsmessige laget. Vi har faktisk en unik mulighet i corporate til å vise vei i verden med å kunne
rett og slett snakke med dette konfigurasjonslaget som dere alle har en relasjon til. Og dette er fremtiden. Og da tror jeg dere alle blir heltene liksom, hos sjefene og liksom, toppsjef og alt det der. Når dere bare kan si, nå kan du snakke. Sant? Og så kommer på en måte svarene. Og kanskje blir det så intelligent, for vi bygger inn artificial intelligence, som gjør at informasjonen oppsøker deg. Du trenger ikke alltid å spørre. Informasjonen kommer til deg. Det var de fremtidstrendene jeg ser. Takk skal dere ha.